CS Finnmarken ble bygget av Trondheims mekaniske verksted for Vesterålens dampskipsselskap i 1912. Til å begynne med var det hvitmalt. I 1946 ble skibet bygget om og fikk dette utseende hvor vi tydelig ser dekkseksjonen akter. I 1960 ble den solgt til Nederland for opphugging. Dekkseksjonen ble brukt som klubbhus for en rideklubb. DS Finnmarken ble fraktet på en kanalbåt til Appeldorn, og videre derfra ca. 5 kilometer på to lastebiler frem til Bekbergen. Bekbergen ligger sydøst i Nederland. Fra begynnelsen av 1980-årene ble den overtatt av Riant Ridesenter. På Riant, med plass til nesten 100 hester, var Finnmarken i bruk som overnattingssted helt frem til høsten 2003. Finnmarken var da bygget inn i dette huset. Røkesalongen ble brukt som spisestue og damesalongen som oppholdsrom. Det løse inventaret er ikke originalt, men alt det andre er originalt. Også trappen opp til øverste dekk og lugarene er originale. Inventaret i røkesalongen står nå på Bergen Sjøfartsmuseum. Før transporten kunne begynne, ble huset rundt revet. Foran står fremdeles en del av hestevognene. Etter at Finnmarken er transportert bort, skal det bygges et hotell på stedet. Transporten ble utført av firmaet De Kiel. Utkjøringen var ikke enkel. På de 42 årene som Finnmarken sto her, er det vokset opp en skog. For å komme gjennom skogen måtte det hugges trær og legges ut 160 stålplater for at ikke maskiner og biler skulle kjøre seg fast. Sten Magne Engen, styreformann i Hurtigrutemuseet, fulgte arbeidet nøye. Slik så det ut etter at stålplatene var lagt ut. Det ser jo litt stygt ut på utsida. Men tenk at det her har stått inne i hus, eller bakom noen vegger her, i 40 år. Da er det ikke så verst likevel. Jeg synes jo det at stålet ser veldig bra ut. Og at det som er under, vi har jo undersøkt litt under også, og det ser bra ut. Flere steder langs veien mellom Bekbergen og Harderveik, der Finnmarken skulle omlattes til kanalbåt, måtte det kuttes grener av trærne. Finnmarken ble jekket opp ca. 30 cm. Det ble jekket på begge sider. For å løfte Finnmarken ble det lagt to H30-bjelker under dørken. Til slutt ble bjelken sveiset fast til vinkeljernet. Det ble brukt en 300 tons kran for å løfte Finnmarken. Lowloaderen måtte trekkes ut for å bli lang nok. På grunn av den store bredden måtte det legges på tverrbjelker.
Så det klart for første del av løftet. Noen ledninger inn i dørken måtte kuttes av før heisingen kunne begynne. Seksjonen 16 meter lang, 5,5 meter bred, 5 meter høy og veier 49 tonn. Alt går etter planen, og en stund etter blir Finnmarken plassert på lowloaderen. Så begynner den vanskeligste delen, utkjøringen. På grunn av restriksjonene med å hugge trær, klaringen til trærne liten. Dette vanskeliggjorde arbeidet i betydelig grad. App styrer bakhjulene, mens Roland har kontakt med sjåføren. Det lot seg ikke gjøre å komme rundt svingen uten å sage ned et tre. Tidlig lørdag morgen, mens det ennå var mørkt, startet transporten mot Hardrøvik. Diverse følgebiler var nødvendige, som bilen med lift for eventuelt å sage ned grener. Det var ikke alltid like lett å komme rundt svingene. Et sted kom vi til en rundkjøring som var for krapp. Noen trafikkskilt ble snudd for å skaffe plass, men det hjalp ikke. Det måtte derfor kjøres mot kjøreretningen.
Etter 4 timer transporten kommet ned til kajen i Hardervik. Den store kranen allerede kommet på plass. På et vis kan vi nå si at DS Finnmarken igjen kommet I sitt rette element. Søndag morgen begynte lossingen av Finnmarken på kaja I Amsterdam. Onsdag ble den fraktet videre til Bergen med en båt fra Sea Cargo. Rederiet gjorde denne jobben gratis. Om ettermiddagen og kvelden var de innbudte gjestene med på en hyggelig rundtur på havnen og kanalene I Amsterdam. Det ble servert en bedre middag ombord. I Bergen ble Finnmarken satt på land for å fraktes videre med Nordkargo til Stokmarknes. Også dette ble gjort gratis. Finnmarken kom til Stokmarknes midt på natten. Neste morgen ble den kjørt bort til Hurtigrutemuseet, hvor den foreløpig skal stå ved siden av MS Finnmarken fra 1956. Endelig, der står han. Og det bare helt utrolig, altså. Nå føles sånn... Du begynner å løsne inn I her, så nå kjennes det bra. Stor dag for Hurtigrutemuseet. Det stor dag for Hurtigrutemuseet, for alle, for kysten, for hele Norge. Vi har en Hurtigrutedel fra 1912 nå her, som skal være her I all fremtiden.